Ja, hei, det er Henrik Høgmo Utstøl, og jeg skal ha muntlig fremlegg i, altså om temaet da, nordisk balanse. Og jeg kommer da med en kort innledning, en video på 5 minutter. Jeg bare starter nå. Det som er viktig å forstå etter 2. verdenskrig var at det var generelt sett stor spenning i Europa. Mange frykta, som tidligere kjent, altså Russland, med tanke på at de kunne gjøre et fremstøt da, først og fremst mot Norge, for å få tilgang til isfrie havner, og så videre, og så videre. Det som er viktig å forstå i forhold til en nordisk balanse og den politikken, sikkerhetspolitikken rundt det da, de valgene som ble tatt, det er at Norge og Sverige, og også Finland til en viss grad, eller til aller høyeste grad egentlig, hadde stor påvirkning på hverandre i forhold til en eventuell russisk invasjon. Si at Norge skulle blitt okkupert av Russland, så ville Sverige fått store konsekvenser av det her, for det ville med stor sikkerhet ført til et russisk angrep mot Sverige, med mindre de sier seg nøytral i et større bilde, altså med tanke på en storkrig. Så det var veldig viktig for da de nordlige landene at de anerkjente det her trusselbildet tidlig, sånn at de kunne lage et slags samarbeid på det her grunnlaget om trusseloppfatninger fra overfor Russland. Ja. Du kan si mye om måten de utarbeider en slags sikkerhetspolitisk retningslinje i forhold til Russland, men det var, altså, det var jo hele tiden fokus da på hvorvidt man skulle lene seg over mot vestmaktene, eller lene seg over da mot Russland, noe som ville jo vært helt ekstremt i manges øyne. Så det gjaldt hele tiden om å finne den balansegangen da, mellom de to, så, altså Russland og vestmaktene, sånn at man ikke tråkket på noen tær, og ble straffet av det. Så på norsk basis så kan du jo si da at kanskje det største enkeltspørsmålet var om man skulle tillate at nordområdene ble brukt som en aktiv del av det vestlige atomprogrammet. Spørsmålet angående det her da er jo om det ikke da ville trigge Russland til å gå mer aggressivt frem og eventuelt inn i Finland. Så det sa jo da Norge klart ifra om at det var ikke aktuelt. Men jeg skal ikke gå mer inn på det. Det første, kanskje mest sånn politiske signalet på at på en da nordisk samarbeidsavtale, en nordisk balanseunion, om du kan kalle det det, var altså den nordiske passunionen som ble vedtatt i 1958. Altså før det var snakk om det før det, også i 1954 ble det vel tatt i bruk. Den gikk da ut på at nordiske innbyggere fra eksempelvis da Norge kunne flytte til og fra Norge, Sverige, Danmark uten å søke arbeidstillatelse og så videre. Og de krevde heller ikke pass for å få inngang til landet med en kortere innreising. Det andre store signalet på en skikkelig nordisk samarbeid, eller et nordisk samarbeid, er da opprettelsen av det skandinaviske
Flysamarbeidet, altså SAS, som gikk ut på, ja, det sier seg jo selv egentlig, det var egentlig stor optimisme i Sverige og Danmark for akkurat det her, i forhold til at det ville bedre den økonomiske tryggheten. På den andre siden, fra norsk perspektiv, så var jo da spørsmålet om ikke det her ville føre til mindre fly tilgjengelig under en eventuell krig. Altså spørsmålet da, hvem skal ha flyene hvis det bryter ut en krig? Skal flyene bli værende der de er? Skal de fraktes over til landene der de ble kjøpt inn, eller, og så videre? Så for Norges del, altså, var de veldig klare på at de gjerne ønsket en privat, eller en, ikke en privat, men en nasjonal, et nasjonalt flyselskap også, for å sikre da at man hadde nok fly i den eventualiteten at det skulle bryte ut en ny storkrig, da først og fremst med tanke på den russiske faren. Etter den kalde krigen ble jo Norden i alminnelighet altså et lavspenningsområde, og allerede på 1960-tallet ble nordisk balanse introdusert. Forestillingen hadde da sitt opphav i at Norge, Danmark og Island var medlemmer av Vestmaktalliansen, mens Finland prøvde å utvide sitt alburom i forhold til paktforholdet med Russland, og at Sverige sin nøytralitetspolitikk da skulle utgjøre en slags buffer for det hele. Dersom da eksempelvis Sovjetunionen økte presset på Finland, kunne Norge og Danmark endre basepolitikken, og Sverige knytte seg tettere til NATO. Og tilsvarende da kunne jo Sovjetunionen stramme grep om Finland, dersom for eksempel Norge ga avkall på noen av de særordningene som ble fastsatt, da med tanke på samarbeidet med Vestmakten. Dermed ble det skapt en slags nordisk likevekt, en nordisk stabilitet, som også stormakten etter hvert synes å ha tillagt betydning og også verdsatt. I hvert fall ble det et bærende da prinsipp i norsk utenrikspolitikk at det nordiske likevektmønstret ikke skulle utfordres. Og nå ser jeg at det har gått over 8 minutter, men jeg måtte nå bare frese gjennom alt det som var. Igjen, Henrik Høgmo Utstøl, kort innledning i begrepet nordisk balanse da. Og det her er da min muntlige presentasjon.